Kampen mellom Finland og Frankrike kan beskrives lett med ett ord, enveiskjøring. Etter flere tette kamper i åpningen av mesterskapet fikk vi en maktdemonstrasjon av Frankrike, som var hissig på å revansjere gårsdagens litt uventet nederlag for Sverige. Etter snøye 12 minutter sitter den første i nettmasken bak den finske keeperen. Målskårer Valérie Gauvin. 14 minutter senere dobles ledelsen. Denne gangen det Claudia Fabré som avslutter etter flott forarbeid av Sabrina Barbé. 2-0 står seg til pause, men vi aner hva som i vente i andre omgang. Finland har ikke en målsjanse i første. Frankrike fortsetter hardkjøre, og de finske jentene blir utspilt gang etter gang. Amandine Blanc sørger for 3-0, og det kan virke som hun virkelig fornøyd med denne skåringen. Finland dessverre hjelpesløs frem på banen, og det meste handler om å unngå et gedigent nederlag. Marie-Charlotte Leger viser ingen nåde. Etter drøye timen setter hun inn 4-0. Samme unge dame sniker seg inn i skyggen og setter laget siste for dagen. Overbevisende av Frankrike. Men et trøstemål på sin plass. Kampens eneste sjanse for Finland og en fin enkeltmannsprestasjon av Emma Nutinen. Sørger for bokført mål, også for det tapende lag. Frankrike 5, Finland 1. I gruppe A ingenting avgjort etter 2 av 3 runder. 5-1, that's big score. Yes, we are very happy for the score. And we have good play and we are proud, very proud. And today we want to win to prove the people we have a good game. They were very good today and we were not, but we'll get better. Is it a good possibility to beat Sweden in the last match? Yes, that's absolutely. We can do it if we want to. We just have to have that attitude. Island-Sverige 0-1 i den kampen altså. Og Kristine, Sverige har hatt to kamper på rad nå som de har vunnet 1-0. Og nok en gang Stina Blackstenius matchvinner for Sverige. Det en bra spiller det her. Ja, det en virkelig bra, viktig spiller for Sverige. Hun iskald foran mål og en ordentlig matchvinner-type som Sverige kommer til å godt bruke for det utresten av turneringen, tror jeg. Hun presterer stabilt over flere kamper, virker det sånn? Ja, til å være en så ung spiller, altså 16 år, og holde et sånt jevnt godt, eller jevnt god prestasjon i en av to kamper, egentlig ikke vanlig på når du så ung. Da man veldig variabel, og hun imponerer oss veldig. Mm. Klaus, var det her en sjansefattig kamp? 1-0? Tror man at de kampene litt kjedelige? Hva sier statistikken fra dine analysefolk? Mine analysefolk har sett at Sverige har befestet sin posisjon som gruppeleder, og at det fortjent. Island hadde en sjanse, og Sverige hadde 6. Og man bør score på cirka en fjerdedel av sjansene sine. Det en normal uttelling. Så 1-0 et greit resultat. Kristine, 2 seire til Sverige, 6 poeng. Det ser veldig bra ut for Sverige nå. Det gjør det. De virker utrolig sterke. Og i går slo de Frankrike, som vi hadde tippet som ener i gruppa. Overrasker veldig, egentlig. Og vinner i dag, har en solid seier over Island. Ja. Den andre kampen som ble spilt i gruppe A, den gikk også i Hammerfest på Breidablikk stadion. Og den gikk mellom Finland og Frankrike.